Ja, velkommen til Trådnes turtips. I dag så tenkte jeg å forklare kjapt hvorfor du bør ha med deg karabiner her på tur. Karabiner, det er et halvt lite multiverktøy. Jeg har med forskjellige typer her nå. De fleste tenker på kanskje sånne klatrekarabiner her. Dette her er sånne klatrekarabiner som er sikret med skruing, slik at den ikke skal gå opp. Den skal dette ut av taug eller det som måtte være verre. Det er ikke nødvendigvis slik jeg tenker på, for de har jo et veldig spesielt behov, eller det dekker et spesielt behov. De er ganske kjekke dumme, men jeg tenker mer på mer vanlige karabiner. En klatrekarabiner, den er ganske sikker, den har spesielt egnet for spesielle ting. Det du trenger på tur er utstyrskarabiner. Du trenger ikke en sånn skikkelig solid en, men du trenger en utstyrskarabiner. Den klarer ganske store krefter den også, men den er ikke beregnet for å sikre deg i klatring. Men det er ikke det du trenger på tur. Det du trenger på tur er utstyrskarabiner, små enkle karabiner, for det kan godt være i plast, men det skader ikke at de er metall, da tåler de mer. Og her har vi 3 forskjellige karabiner her. 2 i plastikk og 1 i metall. Denne her er en sånn låsefunksjon. Her har jeg sånn gummi- eller plastikksak her som jeg kan dra på plass, og da låser slik at den ikke åpner seg. Men som andre ikke har den muligheten. Hvorfor skal du ha med karabiner? Jo, for da kan du sikre, du kan henge opp ting, og de er ganske kjappe å bruke, vanligvis i hvert fall. For eksempel så når jeg er ute tur med bikkja, så har jeg ofte en karabin med meg, slik at jeg kan feste båndet til et tre eller et sånt for å gå. Veldig kjapt, tar bare sekunder å gjøre det. Og så kan du korte inn bånd hvis du ønsker det og litt sånne ting, avhengig av hvilken type bånd du har. Jeg har det bestandig hengende på sekken. Skal vi se her. Her har jeg faktisk en sekk hengende oppe i en sånn karabiner. Men jeg har også bestandig en karabiner med meg, så jeg bestandig har den tilgjengelig, altså i forhold til bikkjer eller sånne ting. Her har jeg en annen type karabiner. Det er jo en sånn sikringskarabiner som må vri på den her for at den skal ikke gå ut. Litt enkel der å bruke. Her er det en karabiner som har sånn løkkefest ned, så du kan ha taug i. Det er sikkert den type du får kjøpt på Biltema, tenker jeg. Her er en sånn organiseringssak som firmaet som heter Nice Ice har. Her har jeg brukt karabiner for å sikre at glidelåsen ikke skal gå opp. Du kan nå på samme måten ha den bare den ene, så du har et mulighet for å få en bedre grep på glidelåsen, og da har du bestandig en liten karabiner med deg. Det er ikke alle glidelåser som har så stor hår, da. Men det er for en kjekk mulighet for å bære karabiner på den måten. Så her har jeg da festet en karabiner i en løkke på sekken. Poenget med dette her er at da har jeg muligheten til å feste ting. Jeg kan henge opp ting, slipper å ha ting liggende på bakken. Jeg kan ha ting lett tilgjengelig. Jeg liker egentlig ikke å ha så mye på utsida av sekken. I hvert fall med mindre det er egne lommer og sånt. Men, for det henger og dingler eller sånt noe, men i hvert fall på den måten så kan du også henge ting på utsida av sekken. Du kan bruke det for å feste for eksempel kanoer, du kan feste telt. Spesielt du skal ta opp telt i vind, så kan det være lurt å ha en karabiner enten festet mellom deg og teltet, eller i teltet og for eksempel en pulk eller et eller annet tungt, så at det ikke flyger av gårde. Du kan bruke karabiner til å for en sånn skyld åpne flasker, hvis du har behov for det. Du kan bruke det til mange forskjellige ting. Og det finnes også sånne spesielle karabiner som har sånne spesielle funksjoner. Her er en sånn typisk karabiner som har en veldig spesiell funksjon. Det er nemlig for å surre taug med. Det finnes så utrolig mange karabiner her, men jeg tipper det at hvis du har med deg en litt større en, og en litt mindre en, så har du egentlig det du trenger for de behovene som du møter ute på tur. Derfor så har jeg bestandig det med meg. Altså, så på sekken her, en stor og en liten. Så det er mitt tips. Ha med deg karabiner, og så da har du et multiverktøy som du kan bruke det til nesten hva som helst. Det er egentlig bare fantasien som stopper deg. Så ta med karabiner på tur.
Synes du turtipsene mine er ok, så lik og del. Abonner gjerne på kanalen. Trykker du på bjella, så vil du også få melding hver gang jeg legger ut en ny film, slik at du kan følge med når turtipsene kommer inn. God tur!